Jeg er klar over det, politi, men altså, det vedkommer jo ikke denne sak, ikke sant? Ja, du må møte frem på en politistasjon om 3 dager senest, nei, for å vise gyldig førekort. Ja, og da har de ikke lov å kjøre i mellomtida, ikke sant? Hvordan er det med dem, da? Hvordan er det med dem og deres sertifikat, min gode mann? Alles in ordnung. Nei, skal du se på det? Ja, takk. Førekort, og så er det diplom for iskjøring, bedriftsgruppen, annen plass med piler. Ser dere ikke meg? Ja, takk. Hvordan er det med bilen ellers der? Bare bra, takk. Står håndbrekket på? Håndbrekket er forskriftsmessig anordnet. Det var på, ja. Ja, vil jeg være så fin da. Veldig å sette dem inn her, så får vi se på lysene. Nå tenner moder alle lys. Lysene. Lys. Lysene. Venstre virker ikke. Nei, antagelig har du kommet ned pæra da du sjøen bakover? For at jeg prøvde den i går til, ja, da var den helt som en sol, altså. Vi kjenner den, vi kjenner den. Politifullmektig, få ham til å prøve blinklysen, altså, se hvordan det gjør. Vil du lære meg jobben min? Hva? Nei da, jeg mente at det later ikke at noen ting er i orden. Ja, takk, takk, takk. Kan du vise meg blinklysene deres? Og så, vise... Blinklysene deres? Vise blinklysene? Ja. Det er der og der. Jeg vil gjerne se om det virker. Om det virker? Ja. Høyre først, takk. Blinklysene. Ja. Er det høyre blinklys? Ja, da har jeg lyst til å se på venstre. Det er venstre. Ingen av de virker. Du, nå legger ikke jeg så mye vekt på det, for jeg kjører stort sett rett fram. Ja, ja. Men hvis de mot formodning skulle svinge, da? Da gjør jeg sånn. Og den veien, da? Da gjør jeg sånn. Takk, takk. Er dette et av dine medlemmer? Ja, men jeg er ikke noe ansvarlig for feil på bilen hans. Jeg foreslår at du tar fra verktøykassa og setter i gang. Bilen er ikke kjørbar stand. Men du må nok rygge til nærmeste møteplass, for vi kan ikke stå her. Ålreit. Startvansker! Hva? Startvansker? Ja, antagelig er batteri som har flata ut. Ja. Ja, da er det bare en ting å gjøre, da. Den må skyves. Skyves, ja. Skyves rett på skraphaugen. Ja, det er like godt å få det med. Ja, ja. Hold kjeft. Så lærer vi til en annen gang, da. Better luck next time. Du kommer her. Du kommer her. Kom ut! Jeg kan se hvordan vi vant. Ja, den legger seg og holder på prinsippet.